Ja, hallo? Ja. Om jeg vil avbryte redigeringen for å gå og kjøpe vaffel? Ja, det kan du ta deg faen på! Du skremmer deg, men jeg tør aldri, for jeg plutselig så er det en mann som sitter og tisser ut, og så bare noe, oi! Men det er bare å, Nelly, du kan jo bare sensurere den. Øynene mine kan ikke sensurere det jeg har sett. Åja! Men det her ser ut som sveler, eller nesten? Ja, det er det blir. Ja, og det blir sveler, ja. Jeg tror du smaker dritt fra vannet, Nelly. Hvorfor tror du smaker dritt fra vannet? Den der dusjvinnet tok all vannet fra brønnen. Har du fucka med vannet vårt, Nelly? Nei. Det smaker jord! Men jeg sto der ikke så lenge. Nei, jeg en gang til. Nei, men nå er det jo snudd. Nei, snudd. Faen! Skri! Åh, shit! Jeg synes det ser litt smudre ut. Ja, det kan vi. Er du sikker på dette her? Jeg skal ikke kjøre fort. Nei. Jeg har kontroll. Du har kontroll? Ja. Jeg kommer til å bremse mye, bare så du vet det. Ja, nei, men det kommer jeg jo, hvis det er noe trøst. What's up, nasjonen? Det blir en liten introduksjon her nede i dag. Vi tar det cool, vi chiller. Jeg har sovet så jævlig dårlig, så vi har nødt til å prøve å ta det litt rolig i dag. En liten intro. Fredrik Haraldsen, 25 år, YouTuber, bor i Oslo. Jeg er midt oppe i en... ganske hektisk livssituasjon om dagen. I dag kommer det å handle om, jeg tenker over det. Ja, det blir faktisk det. Og så fikk dere å se et par fete klipp. Nå, ikke minst, fra Hoddevik-turen. Jeg er veldig, veldig glad for at jeg fikk brukt en del av de greiene enda. Fordi det var faktisk jævlig mye fett der. Og det er fortsatt ting jeg ikke fikk med. Men det er helt nydelig. Og litt av noens shoutout til Sunna Bilutleie. Jeg har ofte litt mention til dere også. Tusen takk for å få leide oss den bilen. Hele turen, det er helt rått av det. Da er vi også nødt til å legge til pips, at dere er nødt til å huske å følge meg på mine sosiale medias, altså Snapchat og Instagramen, og så må dere veldig, veldig, veldig gjerne ta og abonner på kanalen, for dere er så flinke nå, og ting går ordentlig. Så hvis vi kan... ja, nydelig. Og som alltid, Fredriks challenge, husk å finne bildet. Som ikke er det bildet der, nei, men et lignende bilde som jeg har limt inn. I løpet av videoen. Dere er sinnssykt flinke. Ja, det blir samme greie som nå. Send meg en DM, og på slutten nå så kommer jeg til å gi en shoutout til de forrige vinnerne som jeg har trukket. Klokka er 10 over 1. Rebecca kommer og henter møblene sine om 2 timer. Da må jeg være ute. Litt stikkord til dere. Alt her er Rebecca sitt. Men jeg slipper bilen da, for det er en haug med greier som jeg skal få lov til å beholde. Men et jævla issue. Senga, den enorme jævla senga. Digge, nydelige jævla senga. Blir borte. Og jeg må ha en ny. Og jeg kommer bare til å ta en gisbortpiss eller et eller annet fra Finn. For jeg skal få en ny seng av paps om litt. Gisbort i nærheten, Roger, kom igjen her nå. Den her er perfekt, for det er en sånn... det er en sånn som er delt opp i 2 madrasser, og så legger du på en overmadrass. Og det passer meg perfekt, for at Martha hadde en sånn her før, og de veier jo ingenting. Og det er helt fint hvis jeg bare skal ha en seng i 30 dager, ikke sant? Vi avbryter for en ekstra nyhetssending. Det er nå kjent at YouTuberen, kjent som Fredrik Haraldsen, nylig har blitt singel og ungkar.
Han ble sist sett gråtende og hylende inne i sin egen leilighet, da han slet med å finne ut hvordan han skulle sette på oppvaskmaskin, vaskemaskin, fant hullete sokker, og hva enn. Det er nå svært uvisst hvordan tilstanden er, om det er kritisk, eller om det har stabilisert seg, etter at skrikene har begynt å dø ut. Vi har akkurat fått vite at vi har fått innpass i leiligheten, så vi skal ta oss en liten kikk for å se hvordan det står til her nå. Ok, kommer. Kan se at det er fullstendig kaos her. Vinterjakkene fra fjor vinter henger igjen enda. Bildeveggen. Her ser det ikke bra ut. Det er renska for det meste. Det er noe Vareide, noe Isabel, Trygve Bass var der. Ola sneket seg inn. Det ser altså veldig tomt ut. Hvis vi skal gå litt videre her. Ja, så vi kan se her, det er jo absolutt null form for struktur. Det er et svært nissedalsperl der til 1000 kroner. Som antageligvis var et helvete å få opp, som han antageligvis hadde nødt til å få hjelp av faren sin på rundt 2,5-3 timer for å klare å få opp og helt få det stabilt. Men hvem vet, i hvert fall ikke jeg. Vi kan se her nå er jo, nei. Så ungkar. Det er det verste jeg har sett. Nei, det er helt katastrofe. Alt er fjernet, alt er pyntgjenstander. Det er en seng her som det ser ut som han brukte nøyaktig 2,5 minutter i går på å klare å finne fram, på isport på Finn, fra en veldig, veldig hyggelig mann som kunne bistå. Det er en tragedie vi ser her i dag. Vi står nå ved siden av badet. Jeg er nesten ikke sikker på om jeg tør å gå inn. Størselig. Har du lyst til å si et par ord? Nei, taus han også. Jeg skjønner det veldig godt. Det er ingen tørketrommel her. Det er absolutt. Se. Toalett. Toalettpapiret på gulvet. Ingen hyller, ingenting. Noen skarve dusjer der igjen. Et veldig, veldig trist syn. Funker en del at lyset her? Ja, det gjør det da, heldigvis. Prøv å da bevege oss videre innover stuen. Her ser det som om han har gått et forsøk på å rydde, i hvert fall. Det kan se som om han har vært jævlig heldig her, å få beholdt det meste. Men det er et skarve, trist syn vi står med her i dag. Da har vi akkurat fått beskjed om at vi har klart å lokalisere Fredrik, og vi skal ha et kjapt intervju med han nå, for å se om vi kan bli noe mer klokere på saken. Ja, den er på. Ja, bare se inn i kameraet. Ja. Ja, Fredrik Haraldsen her. Det er jeg som... Det er jeg som har blitt ungkar. Som kanskje mange av dere har fått med det nå. Som jeg ser på kameraet og alt mulig. Ja. Nei, det er en veldig... veldig tragisk situasjon her nå. Og... jeg står jo helt på bar bakke. Jeg har ikke anelse om hva det er. Unnskyld. Jeg har ikke anelse om hva det er jeg skal bedrive med nå. Jeg har jo ingenting her. Jeg skulle dusjes da, det er faen ikke håndklær. Hva gjør jeg med det? Kopper og kar har på en eller annen måte blitt her. Det er jeg veldig, veldig takknemlig for. Absolutt. Men jeg ser at det er mye her som ikke er på plass. Sokkene mine har begynt å gå i oppløsning. Undertøy må handles. Nei, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal komme meg gjennom denne perioden. Og det er mulig at jeg er nødt til å flytte. Om ikke så alt for lenge. Hva er det som skjer? Det er dette ungkars livet. Jesus Christ. Her er Fredrik Haraldsen. Norges dårligste på å være single. Det er helt krise. Jeg bare soser rundt og liksom, jeg er bare sånn svært tomrom i meg. Jeg bare føler at jeg er nødt til å fylle det med et eller annet, og jeg blir så fort glad i folk og alt mulig, så det er liksom alle sammen sier at Jesus Christ, Fredrik, du kommer ikke til å klare å holde deg single. Flytting, ja, det blir det nok. Det kommer jeg til å fortelle litt mer om veldig, veldig snart. Men det er det som skjer. Prøv å komme seg litt på litt visninger og greier. Her har ikke Harald råd til å bo alene. Men uansett, mine kjære kompanjanos, da skal vi trekke forrige videos vinnere. Dagens vinnere er Hedvig Frelumstad. Og
For de som virkelig er rutinert og har følt meg lenge, så er andre vinneren av dagens challenge Eva Margrethe Garner, som dere kanskje kjenner fra tidligere, som har hjulpet meg når jeg var sammen med Marte og årene med gensere til dere. Veldig hyggelig at du hadde lyst til å være med på konkurransen her i dag. Husk å følge Eva på YouTube og eller TikTok. Da var det ikke så veldig mye mer igjen. Hvis dere har lyst på litt fakta, du vet sånn munnsår som man får av og til, sånn hvis du sover lite eller whatever, jeg vet ikke hvor det kommer fra, sånn nesten sånn som du har tygget inne der. Jeg har fått det på den jævla strengen nede der. Det gjør så jævlig vondt, hva faen. Hvis det er noen av dere som har hatt det før, legg det ned i kommentarfeltet, for jeg kan trenge litt sympati som alltid! Tusen takk for at dere har sett så langt på denne videoen. Jeg elsker dere selvfølgelig. Nå er jeg jo sikkert, så dere er jo basically mine... Nei, Fredrik, vi stopper der. Vi drar ikke denne lenger. Men uansett, greit. Tusen takk for at dere har følt så mye med, og en del av nasjonen, og vi ses neste gang.